hennes gjerninger, en bok som plassert rett etter evangeliene, og som jo henger nøye sammen med evangeliene, men som dere vil oppdage i særlig grad Lukas evangeliet, som jo har felles forfatter. Det er en spennende bok. Det er en bok som tar oss med fra forvirringen rundt Jesu død, og ikke minst det oppsiktsvekkende i hans oppstandelse, og på vei inn i en ganske så ukjent fremtid, hvor veldig mange ting utspiller seg, og Lukas er en god forteller, så han får oss med inn i ikke bare svarene, men ganske så mange av problemstillingene. Jeg har lagt ut noen ark. Jeg kommer til å henvise til noen tekster, og da kan det være greit at dere har de foran dere, og så vil dere se at det kan være hjelpsomt å lese teksten og ikke bare høre de fra meg. Apostlenes gjerninger åpner først med en liten fortelling om hvorfor denne teksten er skrevet. Det skal vi komme tilbake til. Men så er det faktisk også i denne boken et møte med Jesus i det han blir tatt opp til himmelen rett etter at han har vist seg for siste gang for disiplene. Og så begynner egentlig en fortelling som ligner litt på at Jesus forlater disiplene. Da er de klare til å ta over. De topper laget med en ny disippel, slik at de er 12 i tallet. Og så får de deretter den hellige ånd. Peter stiger frem som den nye store kjempe, holder sin tale. Alle hører at her er det kraft i det han sier. Og så fortsetter fortellingen med hvor fantastisk flott de troende har det, hvor de holder seg til trofast i apostlenes lære og fellesskap og brødsbrytelsen og bønnene, og hver og en blir grepet av ærefrykt og mange under og tegn det gjort av apostlene, og de holder sammen, de deler alt de eier, og de var oppriktig hjertelig glade, og de lovpriser Gud og er likt av hele folket, og hver dag la Herren til nye som lot seg frelse. Det er nærmest som en seiersfortelling. De går fra seier til seier. Og på et vis, hvis vi stoppet der etter kapittel 2 og ikke leste liksom resten, så ville vi tenke at dette var apostlenes glitrende velgjerninger. Men jeg har lyst til å ta dere inn i et litt annerledes bilde. Fordi apostlenes gjerninger gir oss innblikk i noe som utfordrer litt vår forestilling om hvilke gjerninger er det egentlig vi leser om her. Taler vi om apostlenes velgjerninger, eller kanskje også om apostlenes misgjerninger? Og nå skal jeg straks løpe til å si at det er nok ikke så veldig mange steder i apostlenes gjerninger vi finner at apostlene åpenbart synder, så det er ikke den type misgjerninger. Men jeg har litt lyst til å få dere med inn i tanken om at denne boken representerer egentlig veldig mye leting. En ukjent fremtid, prøving, og jeg har lyst til å legge til feiring. For det er ikke alt som fremstår like intelligent i det som utspiller seg her, men resultatet blir akkurat sånn som det skal være. Og det er en svært spennende tid med mange brytninger, en helt skjellsettende opplevelse har funnet sted. Midt inne i dette så blir det en tro på å bli ledet på rett vei. Det som de etter hvert oppdager blir åndens ledelse, men det vet de ganske visst ikke underveis. Og han som skriver er heller ikke helt sikker. Og det som er litt fascinerende hvis vi sammenligner apostlenes gjerninger med det som også Paulus skriver, jeg skal komme litt tilbake til det noen ganger, så vil vi jo se at er dette egentlig helt samme figur? Og jeg tror det er verdt å ta med seg i møte med både apostlenes gjerninger og Paulus at dette er Guds folk virkelig på leting etter en ny identitet, etter at de har opplevd det de egentlig ikke kan forstå, men som de ser konsekvensen av, Jesu Kristi oppstandelse. Og det er også en av grunnene til at ånden er så sentral og blir så tydelig i apostlenes gjerninger. De går fra å være en forskremt og til dels spredt disippelskare, som nokså sånn gradvis begynner å ane konturene av oppstandelsens realitet, til etableringen av det vi nettopp sang om, som skulle bli kirken.
Og mellom der så det masse refleksjoner, det nye problemstillinger, det problemstillinger som de ikke engang visste at fantes, enn si at de skulle bevege seg i en retning som ble helt annerledes. Bare den tanken som gjør at alle vi sitter her, kan det jo hende at det finnes et og annet jødisk menneske iblant oss, det skal jeg ikke ta for gitt, men det at det skulle finnes mennesker som ikke var av jødisk avstamning i denne kirken, i seg selv ganske utrolig. Og det måtte de løse. Og det denne boken det skjer. Det refleksjoner over kontinuitet og brudd. Det nytt lys over gamle skrifter. Det diskusjoner. Det voldeligheter. Det masse vold i apostlenes gjerninger. Innenfor rammen av dette som det romerske keiserriket. Og det masse dramatikk som utspiller seg. Og midt oppi dette står våre helter, jeg tror jeg har lyst til å kalle dem helter, selv om vi ikke helt sikre på om alt de gjør velgjerninger, eller om vi skal også tillate oss å se litt på misgjerningene. Og det må vi også ta med oss når vi prøver å forstå hva slags bok dette Fordi dette ikke en bok hvor man liksom bare vet fra første stund av at nå skal jeg skrive en fortelling som på en måte forklarer dere alt. Dette en fortelling inn i en samtale med et ganske tydelig publikum, med et ganske tydelig mottaker. Hvem det som egentlig leser her, og hva skal de ha svar på? Og når vi møter denne type bibelbok, så tenker vi liksom at dette på en måte transportetappen da, mellom evangeliene, kanskje litt via noen brev, og så mot slutten inn i Johannes åpenbaring, og så vi ferdig med Bibelen. Mens dette dramatikk, og det leilighet, det vil si det en problem som oppstår, som så blir løst, og det spesielle tilhørere. Så Lukas skriver sin historie for å gi svar på spørsmål som avgjørende for den tidlige kirken, i hvert fall en del av den tidlige kirken. Og ikke først og fremst som en fortelling med universell karakter, selv om vi med godt utbytte kan lese den også sånn. Og jeg sa dette at det forskjellige tendenser til hvordan Paulus for eksempel, som utgjør veldig stor del av denne boka, fremstår i apostlenes gjerninger, og hvordan han fremstår i en del av brevene. Det ikke spesielt overraskende, for Paulus mellom sine egne brev ikke alltid like konsistent. Men Paulus ivrig. Paulus har en brennende iver for å forkynne, og så tar han av og til litt fart, og sier ting på en sånn måte at han kanskje også han ville tenkt at det her kunne jo vært formulert litt annerledes, og så gjør han det i neste brev. Og det også interessant å se at når Paulus i noen av brevene fremstår som litt annerledes enn i apostlenes gjerninger, så skyldes nok også det at i brevene han jo mer polemisk. Her i apostlenes gjerninger så har nok Lukas tatt litt mer middeltempen på hvem Paulus og vi får litt mer liksom, den reflekterte utgaven, til og med den litt ydmyke. Selv om Paulus ynder også å være ydmyk. Men når man må fortelle at man ydmyk, så det ikke sikkert at man det. Det en veldig viktig del av å forstå liksom hele tanken bak apostlenes gjerninger, at den forstår at historien i Guds hånd. Men det forstår ikke aktørene i vår bok. De oppdager nye problemstillinger, de oppdager nye spørsmål, og ikke minst nye svar. Og det en slags kamp denne kirken fører inn mot en ukjent fremtid. Og jeg sa at det startet jo med Lukas, som da også skriver, også denne gangen så har han noen tanker, han har skrevet første boken sin, Lukas evangeliet, ut fra en tanke om at det var nok skrevet en del ting før, men nå vil han gjerne sette det inn i en sammenheng, og han vil gjerne presentere det den gang for Teoflus, Guds venn. Og de sitter jo en del av i salen her, det husker jeg at jeg sa forrige gang. Og det Lukas gjør i fortsettelsen å si i åpningen at i min første bok, Gode Teoflus, skrev jeg om alt det Jesus gjorde og lærte fra han begynte og helt til den dagen han ble tatt opp i himmelen. Da hadde han ved den hellige ånd gitt sine befalinger til de apostler han hadde utvalgt. Etter å ha litt døden sto han levende frem for dem med mange klare bevis på at han levde. I 40 dager viste han seg for dem og talte om det som hører Guds rike til. Og så sier han da en gang han spiste med dem, pålande dem dette, dere skal ikke forlate Jerusalem, men vente på det som far har lovet, det som dere har hørt av meg.
For Johannes døpte med vann, men dere skal om noen få dager bli døpt med den hellige ånden. Og så begynner fortellingen. Så den henger helt nøye sammen med Lukas evangeliet, og fortsettelsen av den. Det finnes enda de forskere som tenker at i utgangspunktet så var dette kanskje en bok som så ble delt opp. Det vet vi ikke. Men den har i noen av de eldste manuskriptene forskjellige overskrifter, så apostlenes gjerninger er ikke den eneste opprinnelige overskriften. Og så skjer det jo også noe, det er to viktige ting på å si liksom i overgangen her, som vi kanskje tar for gitt, og som har nok vært langt mer utfordrende for de første kristne enn det vi kanskje tenker over. Det ene handler om oppstandelsen. For vi har nok veldig for gitt at når vi starter på apostlenes gjerninger, så er liksom oppstandelsen, den er grei. Og så må vi jo innrømme at oppstandelsen er jo fantastisk, men den er aldri grei. Den er og blir et mysterium. Det er den i evangeliene. Den er veldig tydelig at det er ingen av evangelistene som klarer å nærme seg selve oppstandelsesøyeblikket. Det er veldig tydelig at de sliter med å prøve å forstå hva slags type Jesus er det de møter i den oppstanden i Kristus. Det er et eller annet som har utspilt seg, og så begynner det å ta utgangspunkt i oppstandelsen og bli noe som skjer i apostlenes gjerninger. Men at det skulle være en grei forståelse av hva som skjedde, det er absolutt ikke gitt. Og det er jo interessant også at spørsmålet liksom om var det noen som virkelig så at han sto opp? Evangeliene er jo ikke tydelige på det. Og i 100-tallet etter Kristus så kommer det litt forskjellige fortellinger. Den mest kanskje skjellsettende er en av kirkefedrene som skriver at ja, strengt tatt var det noe sånn at hele Sanhedrin var der. Pontius Pilatus sto der også. Og disiplene sto egentlig og så at han også sto opp. Så nå kan dere tro på det. Men det er jo selve hele mysteriet som ligger der. De vet ikke hvordan dette skjedde. Og de skal overbevise en hel masse mennesker om oppstandelsen, og ikke minst oppstandelsens konsekvenser. Og nå skal vi se etter hvert. Husk det at det er ikke gitt på Jesu tid at man tror på noe som helst liv etter døden. Man er ganske opptatt av livet før døden, men livet etter døden, skal vi se en del tekster, de er ikke uten videre gitt. Det andre som vi kanskje ikke tenker så mye på er at det ligger ganske tydelig opp i dagen, delvis evangeliene, men ikke minst i brevene hos Paulus, en forventning om at Jesus skulle komme igjen ganske raskt. Så man behøvde ikke å gifte seg og sånne ting, det er ikke nødvendig. Bare la det ligge, for nå kommer han snart. Og det er en god del andre ting som man heller ikke behøver å tenke på, for Jesus kommer snart. Og så begynte det å gå litt igjen. Og så måtte man gjennomtenke på nytt. Hva var det egentlig Jesus sa om gjenkomsten? Og det er også noe som preger apostlenes gjerninger. Et annet viktig poeng før vi nå går inn i noen tekster, det er å prøve å forstå denne sjangeren. Det er jo en instruktiv bok som forteller ganske mange fortellinger, og sannsynligvis med et sikte som vi etter hvert nå skal prøve å oppdage. Det er ganske tydelig at det er øyenvitner som er med på mange av skildringene. Det er en veldig interessant figur som plutselig dukker opp et langt stykke ute i apostlenes gjerninger, og det er når det begynner å hete vi. Det går plutselig fra han og de til vi. Og denne vi er nok Lukas som er med. Og så kan vi jo sette seg og problematisere, vi vet jo ikke om det er Lukas eller hvem det er, men det er ganske stor sannsynlighet for at det er en Lukas-skikkelse som da er med og opplever ting. Og den er ganske tydelig formulert til mennesker som allerede skal få en dypere forståelse av troen. Så de er i utgangspunktet kristne. Utfordringen er at det ordet finnes jo ikke ennå. Det er i løpet av denne boken det ordet dukker opp. De er disipler, de er troende. Etter hvert får vi høre at de hører til veien. Og i Antiokia så blir de kalt kristne for første gang, og denne boken forteller om første gang de blir kalt det. Men hvilken hensikt er så boken også skrevet? Jeg tror vi skal begynne i en ende som gjør at det er kristne. Men hvem var kristne på denne tiden? Det tror jeg er mulig at spørsmålet høres uintelligent ut
For det vet vi strengt at det ikke. Men det noen ganske distinkte grupper. Fordi det ganske tydelig at i åpningen i apostlenes gjerninger, og i de aller første kapitlene, og ganske langt utover, og egentlig hoveddelen av boken, så det jøder som kommer til tro på Kristus. Det vi kanskje etter hvert oppdager at jøder finnes det jo flere utgaver av. Det ikke så lett å få satt dem liksom sånn ordentlig i system, for det sånn veldig systematisk hva slags type jøde du, finnes nok ikke på denne tiden. Men det noen tydelige grupper. Det at jødedom har jo på rundt Jesu tid spredt seg fra å være de som i landet Israel og snakker arameisk, eller har da gudstjeneste på hebraisk. Og det de gresktalende jødene som, som finnes rundt omkring Jerusalem, eller utenfor Jerusalem, i det som kalles diasporan, og nok også da hellenistisk, bor i hellenistiske områder, som det en spesiell kulturform. Hele Septuaginta, det greske gamle testamentet, jo skrevet etter alt å dømme for den gruppen, som da hellenistiske jøder. Og så finnes det noen såkalte fromme, som da ikke har tatt skrittet fullt ut og blitt jødisk. Det kan være mange gode grunner til det. Kan det bare nevne at omskjærelsen kan være en av de mer smertefulle grunnene til ikke gjøre det. Og så finnes det ulike typer da av kristne som har vært jøder og blir kristne. Og så finnes det den gruppen som sitter i dette rommet, som aldri har vært i den kategorien, men så blir kristne de mer som tidligere i hvert fall har gått under navnet hedningekristne. Og det interessant å se at i flere av tekstene, når vi begynner liksom kommer inn der hvor det virkelig trøbbel. Vi kan jo ta en av de første fortellingene hvor vi vet at det skjer noe voldelig med Stefanus, den første diakon og martyr. Han var full av nåde og kraft og gjorde store under og tegn blant folket. Da sto det frem noen fra den synagogen som ble kalt synagoge for frigitte og for kyrineene og alexandrinerne. Sammen med jøder fra Kilikia og Asia begynte de å diskutere med Stefanus. Det et interessant mønster å se at der hvor det oppstår skikkelig kontroverser, så det gjerne med de som ikke bor i Jerusalem. Det veldig ofte med de gresktalende jødene, som da en gruppe som virker. Det mer en sånn teori som en del forskere da har testet litt ut. Det virker som om de som ikke bor i Jerusalem og liksom kjernen i blant det jødiske folk, mer stridbare, skal vi kalle det, når de i Jerusalem, enn de som faktisk bor der. Og det interessante at det en tendens du ser i ganske mange religiøse sammenhenger, at de som innenfor har alltid vært det, har et litt mer avslappet forhold enn de som nok ta med selv. Som liksom kommer til og har et litt mer, skal vi si noe, lynne som passer for den slags. Så det den ene biten. Vi har ganske mange av disse gresktalende jødene, som etter hvert noen av dem blir kristne, og noen av dem blir det åpenbart ikke. Og så det en annen gruppe som jeg tror det også viktig å være klar over når man leser seg gjennom apostlenes gjerninger, og det saddukerene. Saddukerene dukker opp veldig mange steder. Og fellesnevneren jo at nå skal altså apostlene og både kvinner og menn i den første tiden overbevise omgivelsene om Jesu oppstandelse. Og hvem den største problemet? Jo, det saddukerene som jo ikke tror at det finnes noe liv etter døden. Så det å få med dem en skikkelig oppgave. Og det som da tydelig at i flere av de situasjonene hvor oppstandelsen skal diskuteres skikkelig, så det nettopp saddukerene som de som med i diskusjonen. Og så starter hele boken. Skal vi se, der skal vi blande på den. Sånn. Et annet trekk som vi ser tydelig i apostlenes gjerninger at veldig mye av det jødiske forutsettes kjent. Veldig lite som forklares. Men i tidligere tider tenkte at apostlenes gjerninger handlet mest om å få evangeliet ut til hedningene. Det som sannsynligvis ser ut til å være tilfellet nå at boken nok i mye større grad skrevet til et publikum som kjenner det jødiske.
og kanskje mer for å begrunne overfor en jødisk, og da særlig gresktalende jøder, som trenger å få utvidet perspektivet til at tro på Kristus blant alle er høyst naturlig. Og så er det også slik at den personen som har størst plass i apostlenes gjerninger, det er Paulus. Og Paulus dro som kjent ut til veldig, og vi skal følge her geografisk fra Jerusalem, og så står det i åpningskapitlet til verdens ende. Nå er det riktigere kanskje å si at boken går fra Jerusalem til verdens midte, som er Roma, i den tiden, men det er i hvert fall å bre det ut blant alle folkeslag, og dermed også det som da gikk med navnet hedninger. Men det virker som Paulus trenger introduksjon, og han trenger forsvar. Og denne boken er på mange måter det. Og denne Lukas som skriver, er jo, vi finner igjen, og mange, det er grunn til å tro at flere av de stedene vi finner en Lukas i Paulus brevene, så er det Lukas, vår forfatter, det tales om. Lukas kommer inn litt sent i fortellingen, og blir en del av Paulus sitt følge. Ikke den store glitrende figuren, men litt i skyggen av Paulus. Og det er der jeg som sagt sa at der begynner vi-avsnittene å dukke opp. Han blir gjerne plassert å være legen Lukas, med en bakgrunn derfra. Jødisk kristen, muligens fra, ganske sikkert fra et gresktalende område, åpenbart kjent med den jødiske konteksten. Noe av det som er sentrale temaer som vi finner hos apostlenes gjerninger, som kan være greit å ha med seg før vi titter på noen tekster. Jeg sa at det starter veldig tydelig med en jødisk kontekst, og med forkynnelse til jøder, både hebraisktalende jøder og gresktalende jøder. Og det er jo også helt i starten når Peter på pinsedag sier israelitter, hvorfor er dere forundret over dette? Hvorfor stirrer dere på oss? Som om det er vår egen kraft eller fromhet som gjorde at denne mannen kan gå. Nei, unnskyld, vi er litt lenger ute i. Men der sier de, nei, Abrahams, Isaks og Jakobs Gud, våre fedres Gud, har herliggjort sin tjener Jesus. Det er veldig viktig for apostlenes gjerninger å binde broen fra en helt klassisk jødisk tenkning over til Jesus. Veldig mye av både skriftbruken og forkynnelsen som oppstår handler om å forklare det som er litt lett uforklarlig, hvordan denne Jesusfiguren, som ikke er omtalt i utgangspunktet, i hvert fall ikke gjenkjent alt for ofte i Det gamle testamentet, plutselig er der og står i kontinuitet med Det gamle testamentet. Det er en ganske formidabel oppgave, og her er både Paulus og Lukas med sitt apostlenes gjerninger på leit etter å finne den koblingen. Et annet element som vi i vår sammenheng ikke tenker for mye på, det er at hele religionsforståelsen i en jødisk kontekst er ganske annerledes enn den vi tenker på med våre fromhetsformer, med våre ritualer, og ikke minst vår form for å sette troen som det sentrale. Renhetsforskrifter. Man kan ikke lese apostlenes gjerninger uten å vite hvor sentralt renhetsforskrifter er i en jødisk kontekst. Og det handler jo om også at noen er innenfor og skal overholde loven. Og loven handler i ganske stor utstrekning om blant annet renhetsforskrifter. Og de andre er utenfor, og da er det ikke bare utenfor sånn type vi behøver ikke ha med dere å gjøre, men da skal de ikke følge loven. Men så følger det en del ting med, nemlig at da skal vi heller ikke ha samkvem med dem. Da skal vi ikke spise med dem. Disse temaene dukker opp i evangeliene veldig tydelig. Og der snakker Jesus om dem. Og så kan vi jo lese og bli
inspirert og utfordret av de tekstene. Her i apostlenes gjerninger så må disiplene løse problemet. Og det blir ganske sentralt når vi kommer lenger ut. Det handler i veldig stor utstrekning om å si at Guds folk er fra Gammeltestamentet av det jødiske folk. Og veldig mye av det som utspiller seg og argumentasjonen i talene handler om å si noe om kontinuiteten. Hvordan det folket som var der før Jesus er de kristne nå. Det betyr ikke at man oppgir det jødiske, for de er fortsatt Guds folk. Det strever både Paulus og apostlenes gjerninger med. Og det er først når vi kommer ut i neste århundre at man kan snakke om det tredje Guds folk, eller det andre Guds folk, som da de kristne som noe annet. Her er det åpenbart at de prøver å tolke de kristne som det sanne Guds folk. Det er påfallende i apostlenes gjerninger at ordet for kirke forekommer omtrent ikke. Når man snakker om de kristne og disiplene, så er det folk. Guds folk. Og så er det også interessant å se at i de tekstene hvor det skjer masse omvendelse, for de dukker opp. De dukket opp, jeg leste det allerede, at det var flere tusen allerede i kapittel 2. Så er det primært, når vi får disse store tallene, så er det massekonvertering av jøder. Den neste store gruppen er hellenistiske jøder. Og det er nesten ingen fortellinger om store grupper av hedninger som omvender seg. Og det er kanskje også noe av grunnen til at vi kan forstå de 12. Hvorfor måtte det være 12 apostler? Det var ikke bare fordi de manglet en, men hele tanken om gudsfolket og de 12 hører nøye sammen. Så når de ble 12, så kunne tanken om gudsfolket utfolde seg i apostlenes gjerning. Det er flere andre ting som også, hvis man, nå skal jeg snart slutte med sånne fotnoter, men også forståelsen av kristologien, av hvem Kristus er og hvordan man benevner ham, har en utvikling gjennom apostlenes gjerning. Man prøver å forstå ordet Kristus, som jo egentlig er Messias, den salvede, blir omtalt på forskjellige måter ut gjennom apostlenes gjerninger. En annen helt sentral del av apostlenes gjerninger er jo ånden. Den hellige ånd som gis på pinsedag. Og det er mulig, jeg vet ikke hvordan det er med dere, men det er ganske mange som tenker seg at det er en helt ny situasjon. Nå dukker ånden opp. Han har nok vært der fra skapelsen av, men han har vært godt skjult. Og så dukker han da opp liksom på pinsedag. Og det er ingen tvil om at det skjer noe spesielt med utøsingen av ånden. Men selve ånden er også et ledd i å fullføre kontinuiteten fra det gamle testamentet over til det gudsfolket og over til disiplene som det nye gudsfolk. Og løftene om Guds ånd som skal helles ut over folket i de siste tider, er en ganske viktig del av det å forstå sammenhengen mellom det gamle testamentet og det nye testamentet. For det er nemlig åndens folk som er det sentrale ordet. Ånden er en kraft, ånden er Guds ånd. Det vet vi også at forekommer i det gamle testamentet. Og ånden handler på egen hånd. Og den inspirerer mennesker til å handle, og den er drivkraften i veldig mye av det som utspiller seg. Men ånden er også seilet på Guds folk. Slik at tanken om at den som har fått ånden, er en del av Guds folk. Og det er også noe av grunnen til at det litt sånn underlig utspiller seg når de opprinnelige disiplene, og for så vidt da de jødiske troende, blir høyst overrasket over at hedningene har fått ånden. Det er nemlig nærmest beviset på at de tilhører Guds folk. Så det er ikke bare slik at ånden kommer liksom som den som kommer til slutt, for å liksom vise at nå har det skjedd. Det er like mye at ånden dukker opp der. Ja, nå skal vi jo vite at ånden låser dit den vil. Men i denne sammenheng så er det også slik at når ånden først har manifestert seg, så vet man at ja, da er det en del av Guds folk.
Og så vil også ende som forståelse av at loven fortsetter å gjelde, skriftene er sentrale, men det skal ikke vi bruke veldig mye tid på nå. Det jeg tenkte vi skulle gjøre var å gå litt inn i noen av tekstene og se hva som utspiller seg. Det vil si, før vi går i tekstene, bare en ting til. Geografien i apostlenes gjerning er ganske viktig. For hvis dere følger det som er liksom fortellingen i apostlenes gjerninger, så vil dere oppdage at man starter i Jerusalem, og så sprer det seg ut som ringer i vann til nye steder. Og Lukas er ganske ivrig å fortelle oss når vi kommer til nye steder. Så det vil vi også oppdage. Vi har lest åpningen om løftet som gis om den hellige ånd, og at Jesus i begynnelsen av denne boken, slutten av Lukas evangeliet, på Kristi himmelfarts dag, forlater disiplene og gir dem da løftet om at de skal motta den hellige ånd i Jerusalem. Og selve åndsutgytelsen, når den kommer, så er det jo nettopp interessant at det skjer blant i hovedsak de gresktalende jødene og blant de fromme som i tillegg er i byen. Vi ser også at i forbindelse med utgytelsen av ånden, så er Lukas ganske opptatt av å fortelle at dette er allerede forutsagt i Det gamle testamentet, og han taler til de som kjenner teksten, og det er det særlig Joel-teksten som er det sentrale i så henseende. Og nå har jeg jo tatt med dette i kapittel 1 og 2, men i kapittel 3 så får vi en type fortelling. Jeg vet ikke om det er på arket deres, skal jeg bare se om jeg har... Kapittel 3 er ikke hos dere. Kapittel 3 er en ganske typisk fortelling som dukker opp flere steder i apostlenes gjerninger, hvor disiplene har fått kreftene til å helbrede, og de har da på en måte fremstår nærmest som, jeg skal ikke si omvandrende kraftstasjoner, men det, bare det å berøre en av disse disiplene viser seg å være nokså fruktbart. Så Peter helbreder og forkynner i kapittel 3. Og så er det en annen typisk fortelling fra apostlenes gjerninger, er jo møte med det vi kanskje på norsk kunne kalle øvrigheta. Og den finnes i to utgaver. Den finnes i den jødiske sammenhengen, og den finnes i den romerske keiserrikets maktorganer. I kapittel 4 så er Peter og Johannes for rådet, det vil si Sanhedrin, og allerede der møter vi hvem er det som kommer og tar det mens de taler til folket. Der blir de overrasket av prestene, sjefen for tempelvakten og sadukeerne. Høyst overraskende er det ikke at sadukeerne er med her. Og de blir da pågrepet, fengslet og blir senere ført fram for rådet. Og så får de da oppgaven å fortelle hvorfor de gjør det de gjør. Og disse fortellingene, disse talene som holdes, er ganske interessante. Fordi det er åpenbart at den sjangeren som finnes i gammel antikk tid, nemlig at viktige deler av budskapet i en bok blir formidlet gjennom talene. Det betyr ikke at den som skriver finner opp talene, men den som skriver har veldig gode muligheter til å utvikle talene, til å bli noe som da nettopp i sterkere grad viser hva som er budskapet i boken. Og det er ganske mye fellestrekk i disse talene, men de er ganske tydelig innrettet mot den som er mottakeren. Om det er i denne sammenhengen jødiske rådsherrer, da er det veldig mye mer fra Det gamle testamentet og innrettet mot dem. Hvis det er en embedsmann i keiserens embeter, så vil det være innrettet på en ganske annerledes måte. Det er ikke direkte overraskende. Og så ser vi at gjennom
disse fortellingene, så lev talene og situasjonene når de i disse forholdssituasjonene, så får de fortalt budskapet, slik at vi som lesere ser det veldig tydelig. De vinner ikke alltid frem på den måten at tilhørerne blir glittrende glade. Av og til blir de det. Som regel blir de sinte. Og det utløser ny type vold. Vi vet jo at Stefanus ble drept. Men andre steder så er det da mirakuløst hvordan de blir reddet ut av disse situasjonene. Og både Peter og Paulus er i fengsel og kommer seg ut av det på mirakuløst vis. Og en av de mest sentrale delene i flere av disse talene er jo fortellingen om Jesus som er oppstanden. Det blir etter hvert ikke veldig mye mer tydelighet hvordan den oppstandelsen har funnet sted, men det er selve budskapet om Kristus som har overvunnet døden som står i sentrum i veldig mange av talene. Dere leser en del av disse kapitlene senere på egen hånd. Jeg skal hoppe over noen av dem, fordi alle kan vi ikke ta oss tid til å forfølge. Jeg har lyst til å stoppe opp ved kapittel 6. Og det er nederst på første side. For der møter vi jo det som i vår kontekst blir kjent som de første diakoner. Og jeg tror det kan være greit å ha med seg konteksten her, for konteksten er nettopp noe av det jeg har sagt, forholdet mellom de ulike gruppene i menighetene, de hebraisktalende jødene og de gresktalende jødene, og at disse ikke er i balanse i forhold til utdelingen til enkene. For her heter det da at på den tiden, da tallet på disipler stadig steg, kom de gresktalende jødene med klager mot de hebraisktalende, fordi deres egne enker ble tilsidesatt ved den daglige utdelingen. De tolv kalte da sammen disiplene og sa, det ville være galt om vi forsømte Guds ord for å gjøre tjeneste ved bordene. Velg nå ut blant dere, brødre, 7 menn som har gått ord på seg og er fylt av ånd og visdom, dem vil vi sette til denne oppgaven. Og så skal vi vie oss til bønnen og tjenesten med ord. Og så dukker disse første diakonene opp. Jeg tror det kan være greit å se at vi både her i apostlenes gjerninger, her er de første, altså apostlene selv, blir jo i katolsk tradisjon gjerne da regnet for å være de, at biskopene er deres etterfølgere. Prestene, de har ikke dukt opp. Men de er nok der. Og her kommer diakonene. Men vi må ikke være så naive at vi tenker at med dette så er på en måte det tredelte embetet bare liksom ferdig spikret. Dette er en utvikling som går over lang tid, og hvor ulike tjenester i menighetene testes ut, og så ender man opp på et senere stadium i forhold til hvilke tjenester som da blir nærmest utkrystallisert i en i kirkelig sammenheng, hvor da vi ut i neste århundre kan tydelig se konturene av biskop, prest og diakon. Men det er interessant å se her starter det med diakonene, men det er nettopp i forhold til denne spenningen mellom de ulike typer kristne i menighetene. Og neste mann da ut er Stefanus, som jo da er en av disse 7. Og der sa jeg også at i den forbindelse så er det nettopp spenningen mellom de kristne, og særlig de gresktalende jødene, som da viser seg å være utfordrende når Stefanus blir utfordret. Og så holder han jo da en meget lang tale. Dette er nok den lengste talen av de nesten alle. Og her dukker det opp veldig mange spennende motiver, som ikke minst er spennende for den leseren som får sjansen til å lese senere. Alltid litt lurt på liksom hvordan denne gjengen som ville ta Stefanus forholdt seg når han holdt en tale som måtte ha tatt rundt 6-7 minutter. Om de liksom satt seg ned og lyttet. Men det behøver jo ikke vi å tenke så veldig mye på, for hele poenget er at det Stefanus sa må ha vært veldig innholdsrikt. Det må ha vært veldig utfordrende. Og vi som lesere får muligheten til å bruke litt mer tid og oppmerksomhet enn de som sannsynligvis sto rundt Stefanus den gangen. Og så i forlengelsen av Stefanus dukker noe som kommer i flere av tekstene senere, nemlig forfølgelser.
Og akkurat her i overgangen mellom kapittel 7 og kapittel 8 med Stefanus, så forlater den kristne troen Jerusalem. Den drives ut på sett og vis. Nå vet dere kanskje fra alle de gangene dere har hørt om Stefanus i en eller annen preken, at den figuranten som sitter og liksom er overkikadoren for alt som utspiller seg når Stefanus blir drept, er Saulus, som også heter Paulus. Og der sitter han, og er i denne sammenhengen den som da forfølger de kristne, og siden i kapittel 8 dukker forfølgelsen opp som motiv, og den kommer igjen flere ganger senere. I kapittel 8 så forlater altså kristendommen Jerusalem og beveger seg til Samaria og senere til Gaza, som da er områder nærmest innenfor det som er landet, men det er da ikke lenger i Jerusalem. Der dukker, snakker Philip med hoffmannen, og hoffmannen, den etiopiske hoffmannen og Philip, er da denne teksten hvor skriftene blir forklart for hoffmannen slik at han kan bli døpt, og senere få den hellige ånd. Så kommer fortellingen om Paulus i kapittel 9. Og til nå så har det stort sett handlet om Peter, det handlet om Philip, og det handlet om gruppen alle apostlene. Her i kapittel 9 så kommer vi til fortellingen om Saulus ved Damaskus. Saulus, Paulus, pass på at begge de ordene hører sammen. Dette er sikkert barnelærdom for de fleste av dere. Men det er de to navnene i gresk og hebraisk sammenheng. Vi går ikke så veldig mye inn på selve fortellingen om Paulus, men det er ganske utførlig beskrevet. Og når Paulus først er introdusert i apostlenes gjerninger, så er det ikke opplagt at han har en posisjon. Det er ganske tydelig at det er skepsis til Paulus. Det burde det jo være, når han har forfulgt de kristne over såpass lang tid. Men også i tillegg når han da har kommet til tro. Det som da skjer første gang Paulus dukker opp i Jerusalem, er at det er Barnabas, som er den som er hans vokter nærmest, og tar han med inn til disiplene, og får han introdusert. Men fortsatt spiller ikke Paulus noen sentral rolle i Jerusalem. Det som skjer deretter, er at det er Peter, og ikke Paulus, som får den store oppgaven i å forstå hvordan skal vi ta kristendommen fra en jødisk kontekst over til den, ikke den hellenistiske, men mer den heden, en hedningekristen kontekst. Og det er fortellingen som utspiller seg over nesten fire kapitler, Peter og Cornelius. Det er fortellingen om hvordan Peter, som jo er åpenbart liksom veldig innenfor den jødiske konteksten, den hebraisk talende konteksten, han blir oppsøkt etter først å ha hatt et syn av utsendingene fra en romersk offiser. For det som utspiller seg med Peter, vi ser om jeg klarer å få med den, det står bare at det er i kapittel 10 at det er om Peter og Cornelius, den var så lang at den fikk jeg ikke plass til. For der heter det at i et syn, ved den 9. time, så hadde Peter et syn. 9. time, det er altså fra klokka 6, altså 9 timer fram, da er vi kommet til klokka 3. Da skal man være sånn passe trøtt på ettermiddagen. Men da får Peter et syn. Han så tydelig en Guds engel som kom inn til ham og sa, nei, unnskyld, det er Cornelius som forhører først. Cornelius får dette her. Cornelius stirrer på ham og sier forferdet, hva vil du, Herre? Når en engel har kommet til ham. Engelen svarte, dine bønner og gaver til de fattige har steget opp til Gud, så han er blitt minnet om deg. Nå skal du sende noen menn til Jaffa for å hente en mann ved navn Simon med tilnavnet Peter. Han er gjest hos skarveren Simon som bor i et hus nede ved sjø. Og så forsvinner engelen. Hva kommer til å skje? I mellomtiden så er det altså Peter som får sitt syn. Dagen etter, mens de var underveis og nærmet seg Jaffa, gikk Peter opp på taket for å be.
Og denne gang det ved den sjette time. Altså klokka blir 12. Han ble sulten og ville spise. Det skjer på den tiden av døgnet. Mens de holdt på å lage maten, kom han i ekstase. Han så at himlen hadde åpnet seg, og at noe dalte ned. Det så ut som en stor duk som ble firt ned mot jorden etter de fire hjørnene. I den, altså oppi duken, var alle slags firbente dyr og krypdyr som lever på jorden, og alle slags fugler under himmelen. Og her skjønner en jødisk leser at dette må gå galt. Fordi hvis alle disse dyrene stappet oppi der, så det urent og rent om hverandre. Og Peter skjønner det nok, men han sier ikke så mye ennå. En stemme sier til ham, stå opp, Peter, slakt og spis. Og nå må dere huske at Peter oppvokst som jøde, så han, dette vet han. Dette kan han ikke gjøre. Dette liksom, det helligbrødet av en annen verden. Men Peter svarte, det kan jeg ikke, Herre. Et greit svar å gi til Herren, når han kaller. Det gjør Peter. For jeg har aldri spist noe vanhellig og urett. For andre gang talte stemmen til ham, det som Gud har sagt rent, må ikke du kalle urett. Og det hender tre ganger, så sier han dette. Og da kan det hende at dere skal huske på at Peter har vært borte i tallet tre før. For her får Peter da tre ganger samme gode beskjed. Og nå får vi ikke vite så veldig mye om hva Peter egentlig tenker, men vi får en veldig fin setning. Mens Peter enda var i villrede. Og det må vi jo tro at Peter fikk lov til å være. Men han skjønte at her har det et eller annet som har skjedd. Mens Peter enda var i villrede om hva dette synet skulle bety, så kommer utsendingene fra Cornelius. De hadde spurt seg fram til Simons hus og sto nå foran porten. De ropte inn og spurte om Simon med tilnavnet Peter var gjest der. Og Peter tenkte fremdeles på synet da ånden sa til ham, her tre menn som spør etter deg. Skynd deg ned, du skal følge dem med dem uten å nøle, for jeg har sendt dem. Og Peter går ned til mennene og sier, det meg dere spør etter, hvorfor dere kommet hit? Det er mulig at han skjønte det, men han spør noe i hvert fall. De svarte, vi sendt av offiseren Cornelius, en rettskaffen og gudfryktig mann som hele det jødiske folk bare har gått å si om. Han har fått et budskap fra en hellig engel som sa at han skulle hente deg hjem til seg og høre hva du har å si. Så var Peter dem inn og lot dem bo der som gjester. Og neste dag så drar de. Det jo sånn dramaturgisk veldig bra bygd opp fortelling. Vi hører hvordan liksom Lukas lykkes, men vi får også med oss dette at det disse to synene samtidig som får hele saken til å skje. Hadde Peter bare fått beskjed om at det en Cornelius, en offiser borti her som vil at du skal komme, for nå vil han snakke med deg, så hadde ingenting skjedd. Men Peter, som nå da har opplevet tre ganger duken komme ned, han blir med. Og dagen etter så når de Caesarea, det en kjempeby. Cornelius venter dem og hadde bedt sammen sine slektinger og nærmeste venner. Og da Peter skulle gå inn, kom Cornelius og møtte ham og kastet seg ned foran føttene hans og tilba ham. Står det i teksten. Og nå må vi huske på at her skulle det vært omvendt. Når det står en romersk offiser der, så det ingen tvil om hvem som makthaveren. Mens her det altså Cornelius som tydelig kaster seg ned for Peter. Men Peter reiste han opp og sa, reis deg, jeg også bare et menneske. Peter snakket med han mens de gikk inn og så at mange mennesker hadde kommet sammen. Og så det jo interessant at Peter går nå inn i et hus som fullt av hedninger. Det hører ikke en moderne leser som oss, men det gjør han også. Han i ferd med å gjøre ganske bra helligbrød. Og det sier han også. Han sa til dem, dere vet at det ikke tillatt for en jøde å omgås eller besøke noen fra et annet folk. Men Gud har vist meg at jeg ikke skal kalle noe menneske vanhellig eller urett. Så her altså Peter i ferd med ny læring. Jeg har lært at læring varig endring av handling. Og det ser det som Peter har lært. Nå spør jeg, sier han da, hvorfor har dere sendt Gud på meg? Og Cornelius sa da, på denne tiden for bare tre dager siden, altså ved 9 timer, var jeg hjemme og ba. Med ett sto en mann i lysende klær foran meg og sa,
Cornelius, Gud har hørt din bønn og er blitt minnet om dine gaver til de fattige. Send du til Jaffa og be Simon med tilnavnet Peter komme hit. Han er gjest hos garveren Simon, som bor nede ved sjøen. Med en gang sendte jeg bud etter deg, og det var godt at du kom. Nå er vi alle samlet for Guds ansikt, og vil høre alt som Herren har pålagt deg å si. Så her kan han altså ikke holde det han har sett i sitt syn for seg selv. Og da kommer utsagnet som forandrer verdens historie, og som gjør at vi sitter her. Da tok Peter til ordet og sa, nå forstår jeg virkelig at Gud ikke gjør forskjell på folk, men at han fra alle folkeslag tar imot hver den som frykter ham og gjør det som er rett. Det er utsagnet fra Peter som forandrer historien. Og så fortsetter det med en tale hvor Peter forkynner mer og mer. Og forteller da om oppstandelsen, forteller om de ulike tingene. Og så kommer den viktige delen, som jeg nå fortalte litt om. Hva betyr det egentlig at de har fått den hellige ånd? For mens Peter fremdeles talte, kom den hellige ånd over alle som hørte ordet. Og hør nå hvem som reagerer. De troende av jødisk ett, de som var kommet dit sammen med Peter, ble forskrekket over at den hellige ånds gave også ble øst ut over hedningene. For de hørte dem tale i tunger og lovprise Gud, da sa Peter, disse har fått den hellige ånd slik som vi. Kan noen da nekte dem vannet og hindre at de blir døpt? Og så blir de da døpt, og så blir han hos dem noen flere dager. Og denne tanken om at når de har fått ånden, så er de en del av Guds folk. Det er liksom ikke, vi behøver ikke diskutere det. Det er liksom skjedd. Og så må vi finne en teologi som passer etter det. Og det er litt det som utspiller seg her. Det er flere andre eksempler også på ting som skjer som absolutt ikke er forutsatt, som man liksom ikke har forklaringen på. Og så må man finne ut hvordan man skal tolke det i lys av det. Så det er ikke sånn at Jesus ordnet alt i evangeliene, og så kom apostlenes gjerninger, og så ble det bare rullet ut, som pent og pyntelig. Det er her problemstillingene oppstår. Og så er det ikke så veldig vanskelig da, etterpå, å se at Jesus har snakket om akkurat disse tingene. Har dere for eksempel lagt merke til at i Markus evangeliet, så er det to brødundere. Det er et hvor Jesus metter 5000, og for å være sikker på at leseren har fått med seg at Jesus kan mette mennesker med brød, så kommer det også et med 4000. Men den første er i et jødisk område. Den andre er i et rent hedensk område. Altså et hellenistisk, et romersk område. Og denne tanken om at begge disse får brødundere, blir nok også en veldig god hjelp når man senere skal forstå hvordan hedningene er en del av folket. Utfordringen er at Markus evangeliet er enda ikke skrevet. Og det er en liten detalj vi ikke må glemme midt oppi dette her. Og så, når Peter da har hatt denne erfaringen, så gjentas hele fortellingen, og den bør ikke vi å lese, for den er ganske lik. Når Peter da drar til Jerusalem for å snakke med brødrene og søstrene der oppe, og finner ut at de alle sammen da faktisk Og da kommer det en veldig sånn litt nesten lakonisk setning, sånn type om de i Jerusalem. Da de hørte dette, slo de seg til ro. Og lovpriste Gud og sa, så har da Gud også latt hedningene få vende om til livet. Det er mulig at den setningen er liksom summen av en god diskusjon de kan ha hatt. Men i hvert fall så fremstår apostlene som ganske, altså i Jerusalem, som ganske samarbeidsvillige med Peter etter at han har fått dette. Og så får vi da fortellingen om hvordan dette går fra Jerusalem, hvor dette da har utspilt seg, og områdene rundt. Og nå skal vi til Antiokia. Og det er også der vi etter hvert får høre at det er første stedet hvor de blir kalt for kristne. Forfølgelsen som deretter oppstår, den skal vi ikke stoppe opp ved. Vi skal ta en liten stopp ved kapittel 13. For det er her at Paulus begynner å få sin rolle. Og det står da i parket deres. I menigheten i Antiokia var det noen profeter og lærere. Barnabas,
Han har vi blitt kjent med nå, og Simeon med navnet Niger, Lucius fra Kyrene, Manaen, pleiebror til landsfyrsten Herodes, og dessuten Saulus. Han kjenner vi nå. En gang mens de feiret gudstjeneste for Herren og fastet, sa den Hellige Ånd, ta ut Barnabas og Saulus for meg, så de kan gå til den oppgaven jeg har kalt dem til. Etter faste og bønn la de hendene på dem og lot dem reise. Det er en veldig fortettet fortelling om det som siden skal bli kallelse og utsending av omreisende misjonærer. Men det interessante for oss er at Saulus starter ikke privat praksis. Han blir kalt av sin menighet til å reise ut og være forkynner. Og så drar de da ut, og fra herfra så dukker det opp flere fortellinger som da ligner på hverandre, men i stadig nye områder. Og et av de trekkene som vi ser veldig tydelig i apostlenes gjerninger, og som henger også ganske bra sammen med at det er god grunn til å tro at denne teksten primært er skrevet til jøder, er at Paulus og Barnabas alltid drar til synagogen først. De drar til synagogen, de går inn, de blir av og til går det bra, av og til går det dårlig. Her er det både velgjerninger og misgjerninger. Deretter så blir også andre enn jødene innlemmet blant de kristne. Og så er det da, av og til så blir de, så hisser de opp jødene, av og til så vil de gjerne høre mer om det. Og hvis dere da blar dere videre i apostlenes gjerninger, så vil dere se at de kommer til Ikonium, de kommer til Lystra, og så kommer da kapittel 15, som på en måte tar oss med tilbake til den problemstillingen som oppstod når Paulus fikk se synet av duken som kommer ned til han tre ganger. Det er nemlig det såkalte møtet i Jerusalem. For der heter det at det kommer noen ned fra Judea som vil undervise brødrene og sier da, og dette er nok da en jødisk tendens i den første kristne kirke fra noen, hvis dere ikke følger den skikken vi har fra Moses og lar dere omskjære, kan dere ikke bli frelst. Så fører det til konflikt og heftig ordskifte mellom dem og Paulus og Barnabas. Og deretter besluttet de at Paulus og Barnabas og noen av de andre skulle reise opp til Jerusalem og legge stridsspørsmålet frem for apostlene og de eldste. Det dere har i det kapitlet. Og hvis vi går til det som blir konklusjonen, så kommer det først i vers 19, hvor det heter seg at derfor mener jeg at de ikke skal lage vanskeligheter for de hedningene som vender om til Gud, men vi skal skrive til dem at de skal holde seg borte fra det som er gjort urent ved avgudsdyrkelse, fra hor og fra kjøtt av kvalte dyr og fra blod. Grunnen til det er at akkurat de handlingene forbindes med avgudsdyrkelse, altså dyrking og offer til andre guder. Og så kommer det som da senere er blitt da gått inn som aposteldekretet, som dere har på arket deres. Apostlene og de eldste brødrene deres hilser de søsknene som er av hedenskhet i Antiokia, Syria og Kilikia. Vi har fått høre at noen fra oss har forvirret dere med sine ord og gjort dere urolige. Men vi har ikke gitt dem noe oppdrag. Derfor ble vi enige om å velge noen menn som vi sender sammen med våre kjære brødre Barnabas og Paulus. Og hvem de da sender? Den Hellige Ånd og vi har besluttet. Det er en fantastisk formulering. Den Hellige Ånd og vi har besluttet ikke å legge noen annen byrde på dere, og det er faktisk dere som sitter her, enn disse helt nødvendige tingene, at dere holder dere borte fra kjøtt, som er offret til avgudene, fra blod, fra kjøtt av kvalte dyr, og fra hor. Hor er her da innenfor den samme gudsdyrkelse. Om dere passer dere for slikt, vil det gå dere vel. Også en veldig fin hilsen til slutt. Lev vel. Og så kan vi bla oss videre, og nå skal vi ikke gå inn i det, for nå skal vi snart gå inn for landing. For da vil dere få Paulus sin andre misjonsreise, der det er Paulus og Barnabas skiller lag. Vi får høre om Timotheus, som jo senere får et eget brev. Og nå kommer Paulus inn i Europa på skikkelig vis. Til nå har han stort sett vært i det vi kaller Midtøsten. Han har vært innover i Tyrkia, han har fått med seg noen av øyene,
Og nå på skikkelig vis kommer han innover, han skal opp i Makedonia, han skal til Filippi, han skal prøve fengslene i Europa. Det er jo interessant da, å tenke på at akkurat det stedet Paulus reiser, er noen av stedene med mest flyktninger i vår tid. Akkurat samme sted. Han handler også i fengsel, for å si det slik. Så er han da i Thessalonikia. Vi får talen i Aten. Den kjenner dere jo til en ukjent gud. Korint, som jo er en kjempeby. Paulus reiser også på sin tredje misjonsreise. Hvis dere vil se hvor han reiser, så er det bare å slå opp bakerst i Bibelen. Og dere vil oppdage at det er spennende å lese alle disse fortellingene. Jeg har selv en må nesten få lov til å fortelle dere denne skåpa, ikke dere ser. Mitt yndlingssitat. Det er egentlig gammeltestamentlig. Det finnes mer oppbyggelige tekster enn dette i det nye testamentet, men denne er ganske bra. Og den lyder, det er i kapittel 19, vers 32. Mengden var nå i full forvirring. De ropte og skrek i munnen på hverandre, og de fleste visste ikke engang hvorfor de var kommet sammen. Det er en veldig bra formulering når man liksom begynner å føle på uenigheten av litt sånn uforståelige grunner. Da er det en forståelig grunn akkurat i denne teksten. Men til litt sånn læring i alt det som er kontroverser i apostlenes gjerninger, det av og til å også bli utfordret til å reflektere over, er det virkelig verdt den striden som vi står i, når vi ikke engang vet hvorfor vi er kommet sammen. Det var mitt lille sånn type sugg, som ikke egentlig behøver å forfølge oss inn i apostlenes gjerninger. Dere vil se at utover i, jeg skal ikke gå gjennom de, for her blir Paulus for flere reiser. Mot slutten av boken så blir Paulus også i sterkere og sterkere grad utsatt for press, for å bli dømt. Han klarer så vidt å ikke bli dømt til døden. Det han bruker som sitt triumfkort er at han er romer. Han er statsborger i det romerske imperium. Og da tør de ikke legge hendene på han. Og så gjør han en bitteliten sånn, jeg er ikke sikker på om Paulus ville gjort det på samme måte hvis han kunne gjort det en gang til. Og på et tidspunkt så anker han til keiseren. Han kunne sluppet unna, men her er vi midt inne i italiensk byråkrati. Han har anket. Da kan han ikke trekke anken. Så hvis jeg har lyst til å lære litt om tidlig italiensk byråkrati, så er det bare å lese slutten av Apostlenes gjerninger, når han da møter Agrippa. Og mot slutten av hele boken, så er Paulus kommet til Roma. Det vil si, først så forliser han på Malta. Det er jo en av grunnene til at Paulus er skytshelgen for Malta. Men deretter, og det har dere på arket deres, så vil dere se at Paulus kommer til Roma. Apostlenes gjerninger slutter jo på et tidspunkt som er ganske sent i Paulus sitt liv, men vi vet fortsatt ikke hvordan det går med Paulus. På dette tidspunktet så kommer han til Roma, han får tillatelse til å bo privat sammen med den soldaten som har oppsyn med han, og så forteller han sin fortelling. Så slutter hele apostlenes gjerninger med at i to hele år levde Paulus i huset han hadde leid seg inn i, tok imot alle som kom til ham, og så litt sånn interessant for det å være i fangenskap, uhindret og med stor frimodighet forkynte han Guds rike og underviste om Herren Jesus Kristus. Der slutter jeg. Og der slutter jeg. Takk for oppmerksomheten.